Crybaby sa krympet, del 2. Jeg så at det var en vakker enhjørning med samme fyr. Jeg trenger hjelp! Hva er galt? Jeg testet superteleskopet med Wandy når plutselig koala dukket opp med Lizzie og Daisy, dronningen av pop. Og selv om det tornet, så sluttet det å regne, og alt var supert helt til flott. Daisy forsvant! Det er mulig! Og så gikk jeg til huset for å se om hun var der, og jeg kom ut igjen. Flip-flop, Wandy og Lizzie hadde også forsvunnet. Og hvor ble de, ja? Jeg har en idé. De kan ta oss med til fantasy-verden. Vi redder Daisy. Kom igjen, babyer. Bli med. Men dette er ikke riktig vei. Hvor skal dere? Hei, babyer. Se hva jeg fant. Hva er det? Det er vesken til Daisy. Men den er så liten. Den lukter brent. Her står det at den er veldig farlig å bruke på dager med storm. Hvis lynene slår, så kan den krympe alt i nærheten til størrelsen av en bønne. Lynnedslag? Jeg tror vennene våre er krympet! Å nei! Hvordan skal vi finne dem? Heldigvis er jeg alltid beredt. Kreftene mine til å gå inn i Wandy sine tanker. Så merkelig. Alt er helt sort. Se, babyer! Så klart! Vi kan klatre opp tre, så kan vi rope på noen av babyene der oppe. Jeg hører stemmen! Det er Ella og Polka! Vi er her! Noen vakre eple! Syltetøy blir kjempegodt. Syltetøy? Nå som vi vet at de har krympet, må vi bare finne dem og reversere prosessen. Lynet vil gå inn her borte og kommer ut den veien og treffer de små kroppene deres og forvandler dem tilbake til vanlig størrelse. Nessie, kan du bruke superkreftene dine slik at et lynnedslag kommer ned fra himmelen? Så klart! Jeg kan endre været! Syltetøyet høres godt ut! Skru av kranen, Grace! Vi trenger ikke fylle det helt opp! Skal vi dele ut Cryjam i vingenabolaget? Ja, for en god idé! Det er bare min feil! Jeg skulle ikke ha tatt på teleskopet. Nei, det er min feil, fordi jeg ikke plukket opp teleskopet i tide. Det er min feil. Jeg hadde ansvar for å passe på dere. Stort på meg, babyer. Alt ordner seg. You just need to wish it with all your might. Sometimes I feel like it touched the sky with my fingertips and fly. If it all goes wrong, just trust yourself. Hei, babyer! Har du lyst på toast med Cryjam på? Hæ? Har du mistet smokken din? Pass på hvor dere går! Dere kan mose vennene våre. Syltetøyet kommer ikke ut. Kanskje noe blokkerer krana? Jeg sjekker. Hei! Jeg er her! Syltetøyet har små snakkende kryp! Vi fant dem! Babyer! Vi fant dere! Ok, babyer. Er dere klare? Ja! Ok, kom igjen, Nessie. Her kommer et lite glass! Vi er tilbake til vår normale størrelse! Trust yourself.